Halvorsen, han ble Norgesmester i freeroll online for bare noen, ja, det vel ikke fullt to måneder siden heller, eller jeg husker ikke helt, jeg var litt opptatt akkurat i den perioden, men det var et par måneder siden. Ja. Ja. Magnus Carlsen har pocket ace. Har det lenger? To dager. Ja. Åpner til 11.000, Sjøstrøm syner på knappen med 5-4 stut, Frigård syner med pocket 5 i Lilleblind, og Dagsrott får en veldig god pris i Storeblind her, og bare ligger på 6.000 til, inn i 43.000. Og da er det så god oddsats, og frem til du har, ja, selv om du nesten ikke har skjetonger, så skal du syne uansett. Og her flopper han noen toppar også. Han er ikke best akkurat nå, for Carlsen har jo pocket-test, men Dagsrott har også et flush-drag som riktig nok ikke er høyt, men det er det eneste flush-draget der. Ingen av de andre har spar på hånda. Litt tricky for Carlsen å manøvrere nå mot tre spillere, men han teller opp et C-bet. Har du 31.000? Nei, 21.000. Det holder til å bli kvitt to av motspillerne med Dagsrott, med toppar og et flush-drag som man tenker kanskje kan være godt. Det vet jo vi at det er hvis han fyller. Ser vi at han faktisk er knepen favoritt til å vinne her hvis det kommer seg til showdown. Han syner 21.000. Og så kommer det spar på turn. Carlsen drar dødt her nå. Dagsrott sjekker. Om Carlsen skal vinne denne hånda, så er han nødt til å få Dagsrott til å kaste seg. Bruker han bytte til å stemme. Det er på ingen måte noe fest for Dagsrott dette her da. 30 000 fra Carlsen. Og nå må Dagsrott begynne å vurdere. Er flushen min god? Carlsen har jo spilt opp fra hijack, kan godt ha en hånd som inneholder S, konger, damer, knekte lite sannsynlig, og da er jo sparknekten borte der. Til og med tier, kommer det en dame på river, skal Carlsen fyre en kule til, jeg tror ikke Dagsrott, ja, kanskje han kunne lagt inn et blokk. Bett i front her for å slippe å syne etter at han hadde sjekket. Det ville vært en mulighet å lagt inn et blokkbett. Og se her, Dagsrott, han gjør nettopp det. Dette er, hvor mye er det? 30 000, ja. Det er, hvis det for eksempel motspillere hadde hatt 10 høy strid, 9 høy strid, sånne ting, så vil jo dette fungert i stedet for å måtte stå overfor et bud som var større. Her kontrollerer han budstørrelsen. Og her er jo til og med, som vi ser, for verdi. Så der er det ganske mange fordeler med å gjøre det han gjør akkurat her. Han er ikke helt komfortabel. Skal Carlsen komme seg av her? Nei, det skal han ikke. Han går over til 100 000. Og nå blir det fryktelig vanskelig for Dagsrott. Magnus Carlsen bløffer. Han vet nok at... Og han får Dagsrott å kaste flushen. Selv om han gjør den her om til en bløff. Bra bløff. Can you come to 500, maybe 10,000 dollars, 15 years, 2 bar, 6 number.